Vi tar finalister 50 bryst herrer. Sebastian Wikström, Bernt M. Seifert, Markus Pesdal, Markus Vindenes, Bernt Ivål, Simen Dale, Alexander Sire. Nummer 8 til finale Erling Mjøs Bratteli, 29,54. Finalister 50 rygg for damer. Katarina Stiberg, Veronica Owen Bjørlykke, Katrine Jensen, Kristine M. Pedersen, Elisabeth Kristiansen, Oda Marie Siljan, Marte Stamland og Karoline Steffensen. Sverre Næss, Bergenssvømmerne Åsveit åpner hurtigste. Sverre har den norske juniorrekorden, satt tilbake i 2009 på 1.59,18, 1.59,18 ja. 8. beste tiden siste år på den øvelsen var 2.13,61, og det er nå Sebastian Wikström fra Bærum. Sebastian som splitter brystet på 32,9, veldig bra. Sverre Næss hadde 36,1. Sebastian Wikström som overrasket litt og tatt gullet på 100 meter medley på hjemmebane siste år. Det er Næss som tar innseieren her. Sverre til fornavn, han gjør det på 2.03,40. Wikström Bærum 2.03,84. Og Fredrik Egald, Stavanger Svømmeklubb 2.05,82.